kjøpe glass til meg og tror du det på skolen? Nei, slapp helt ikke bekymre deg. Husker du Skarnes? Ja, men altså... Nettopp. Men nå må vi ikke snakke om skolen. Han har masse å tenke på med eksamen og hva er det der? Dette går fint. Ja. Ingen bekymringer. Ja. Takk for meg. Kom. Hei, Herman. Så... Hva var det du ville snakke med oss om? Men... Pappa? Far? Det noe jeg må fortelle dere. Det noe med skolen, eller? Det ser jo alvorstinga ut her. Nei, det går jo bra på skolen, man får jo gode karakterer. Dette her, det går helt fint, Herman. Det har ikke skjedd noe på skolen. Spytt ut, da. Jeg har fått meg kjæreste. Wow! Er det sant? Gledelig nyhet i platene forrige dag, ja. Hun feires. Dette må vi feire. Vent litt. Jeg gleder meg til å treffe ham, men det med kjærester, det tar mye tid, Herman. Vær så snill, lov meg å ta fokus på skolen, ok? That's number one. Her, så. Dere, skål da. Så, Herman. Hva heter han? Det er Tina. En av de der, da. Det er Tina. Gi fleiper ikke med sånt i USA her. Gi fleiper ikke med sånne ting. Nei, nei. Nå setter vi oss ned, og så prater vi om det her. Men Herman, er du sikker på at dette bare ikke er en fase? Jeg skulle nesten ønske at det var det selv, men... Dette er følelser jeg har hatt hele siden ungdomsskolen. Ungdomsskolen? Du begynner å bli en voksen gutt, og så har du holdt det hemmelig så lenge. Holdt det hemmelig? Hemmelig? Er det noe rart jeg har holdt det her hemmelig, da? Du... Ja, det er rart. Nå ser jeg hvordan du reagerer, da. Er det så rart? Trudde jeg hadde oppdratt deg på en bedre måte, Herman. Hva du gjør, Mathias? Hva vi har gjort for deg? Kan ikke du akseptere det? Hvordan ting er og alt vi har gjort for deg? Kan ikke du akseptere det? Hold deg! Hæ? Herman! Du, det er det rart jeg har det vanskelig med å få ut det her når jeg ser hvordan du reagerer, William? Jeg har min rett til å reagere. Alt som er lagt til rette for deg. Skole, studier, videre planer. Du har fått alt opp i fingra! Herman. Dette her, det handler ikke om at vi ikke aksepterer deg. Dette her, det handler faktisk om at dette påvirker oss også. Så har du tenkt over hva dette kommer til å gjøre med vårt rykte? Er det virkelig sånn dere føler det nå? Nå som jeg ikke lenger er den lille gullgutten deres. Det er jo sånn du vil ha det, tenker jeg. Bare bli dullet med. Det valget du tar nå, Herman, det du forteller oss, jeg kan ikke hverken akseptere eller respektere det. Er det Tina? Herman. Hvor skal du nå, Herman? Hvor skal du? Herman! Går du ut herfra nå, så står du ta meg på egne bein. Tenk deg jævlig godt om. Jævlig godt om.